Evolusjonsmessig er jo homoseksualitet en genetisk blindvei. Jeg har fortalt Sonja om det. Vi har bestemt oss for å ta en pause. Det er folk som opp igjennom har valgt å stå i hets, som har blitt banket opp og drept. Og det er ikke fordi de har så sykt lyst til å være annerledes. Men fordi de heller vil dø enn å late som de er noen de ikke er. Det greia med at jeg har vært litt sånn spesiell, synes jeg. Det er litt på grunn av en person jeg liker, altså. Det er ikke jente. Hva heter han? Even. Han må slå opp en dame, altså. Alex, sånn. Oi, han har gitar. Kan du gå til høyre? Ikke trykk på de... Ja, men han så kul ut, han. Poenget er at du kan velge selv når du får deg Tinder. Så kan du logge på, møte masse hyggelige folk og gjøre hva du jeg vil med dem. Jeg skal ikke ha Tinder. Nei. Hvorfor ikke det? Hvorfor ikke det? Er ikke det ganske åpenbart når jeg på en måte har en gutt fra før? Ja, men han bor i London, Nora. Nå er det bare kjent. Nei, men jeg mener at du er sånn som gjør riktige ting. Du hele tiden skal være så flink. Kan du ikke bare kaste deg ut i det? Du vet. Nei. Det gjør sånn her. Ja. Ikke sant? Nå føler jeg at du er på. Yes, da. Nora. Ha det, Eskil. Love you. Yes. Vanskelig. Herregud. Alle vet jo at William ikke kommer til å komme. Jesus. Eskil, kunne jeg stille deg et spørsmål? Isak, helse her. Nå... Ja, jeg godtar unnskyldningen din. Det går fint. Altså... Siste gang, jeg er ikke sur på deg. Ok? Jeg skjønner hvorfor du sa det du sa, og nå er jeg ferdig med det. Så nå trenger du ikke å geite rundt her som en... Jeg blir gæren enn det. Det er ikke det jeg trenger særlig råd. Av meg? Ok, du vil ha et råd av meg? Gjør du det? Fordi du stoler på meg? Og ser opp til meg? Ja. Fordi jeg er din guru? Sikkert. Si det. Si at Eskil er min guru. Fuck it. Si det. Eskil er min guru. Nei, vi dropper det. Greit. Isak, ok. Hva er det du lurer på? Du vet han er Even? Ja, han var han. Ja, vi hadde jo en greie da. Og han sa at han skulle slå opp med dama si. Og så plutselig sier han at ting har gått for fort. Og så er han sammen med dama igjen. Og så... En stund etter der igjen, så gir han meg en tegning. Og jeg tenker da, ok, kult. Jeg sender han melding, takk for tegningen. Men da svarer han ikke. Men han har dame? Ja. Ok, hvor lenge har de vært sammen? Sånn 4 år. Ok. Det er ikke bra, eller? Ja. Altså, jo, eller jeg vet ikke. Hvor ærlig er det du vil at jeg skal være? Nei, ikke så veldig ærlig, kanskje. Eller nei, fuck it. Bare si det sånn som det er. Jo, altså jeg... Altså, jeg vet jo veldig mange gutter heterofile forhold som ligger med gutter. Det er veldig vanlig, men... Det er ikke så mange som går fra dama si for å være sammen. Tror jeg. Eller, altså, det er jo... Eller det kan jo hende. Eller det er jo bare et råd for meg. Det er bare min mening. Min guru-advising, på en måte. Og jeg er jo ikke Buddha. Eller...
jeg er jo ikke Gud, på en måte. Eller, så... var det til hjelp? Ok, Sanna. Hva er ekskresjon? A. Utskilling av nitrogenholdig avfall. B. Utskilling av karbondioksid. C. Utskilling av stoffer som ikke trengs i kroppen. Eller D. Utskilling av avfallstoffer. Yes, det er det. I read it last week. Hva? D? Mm. Nei, det er A. A? Nei. Det er jo A. Hvorfor fikk du det? Nitrogen, i hvert fall. Vi kunne lese nitrogen. Vi har i hvert fall ikke lest om utskilling av avfallstoffer fra egne organer. Det gir ikke mening engang. Hva mener du at det gir mening, da? Dette er her vi har hatt om. Egne organer skiller ikke ut avfallstoffer. Hvorfor ikke? I hvert fall er det i hvert fall ingenting å snakke om. Nitrogen. Ikke tull med meg nå, det er A. Herregud. Hvorfor må vi ha denne diskusjonen? Bare... Bare stol på meg, Sanna. Jeg stoler på meg selv, og det er A. Dette er faget mitt, liksom. Jeg vet hva jeg driver med. Det er faget mitt også. Kan du bare sette ringen rundt A? Det er A. La oss bare google det. Jeg gjør ikke at du er så stolt. Hvis du føler deg så usikker at du må google det, vær så god. Men jeg vet jeg har rett, og jeg vet at det er A. Jeg er ikke usikker, jeg vet at jeg har rett, altså. Men jeg gidder ikke å svare A på det, i hvert fall. Så, ja, hva skal vi gjøre? Hallo? Unnskyld? Ja, Sanna. Hva gjør vi hvis vi er uenige med et svar? Da setter dere ring rundt begge alternativene, og så skriver dere navnet deres ut for det dere mener er riktig. Lett, da. Det, Isak. A. Hva var det det heter? Hva er neste spørsmål? Hvordan foregår transporten i dyr uten sirkulasjonssystem? Kan alle du og være så snill å sette navnene deres på toppen av arket? Jeg tar det, ja. Takk skal du ha. Veldig bra. Kan du skrive meg kart da? Takk skal du ha. Hvor IKEA får alle de navnene sine på møblene fra? Om de bare går i sånn svensk navneregister og bare tar noen derfra? Hei, Isak. Hvem var det, da? Ja? Jeg vet ikke. Solo one. Hva er det her, da? Jeg tror han har funnet sangen sin. Jeg tror det, ja. Ja, det er, ass. Fy faen, det er deilig. Ah, jo. Under the mattress. Hey, tell him Andrew to Ash. Hey, hva skjer da? Nei, ikke noe, ass. Det handler ikke. Isak har satt og grann av forspill fredag. I am with you, man. Jeg blir med. Dere er med, sant? Ja, ja. Blir med. Vi. Nei, jeg skal ikke bli noe voldelig igjen, altså. Ok, det er chill. Tante, har du hørt det rykte om at dere to slåss på festen tema fordi Isak er homo? Hæ, nei. Jo, det er jævlig rettig, så har du ikke hørt det. Hva slåss vi for, sa du? At han er homo. Ja, og hva er det å slåss for, liksom? Du var muslim, vet du faen? Jeg er jo ikke engang muslim. Jeg vet, det er jævlig rettig. Er det lettig sånn at hele skolen tror at jeg er homofob, liksom? Homofob? Homofob? Ja, men... Ja, ok, greit, ja, men det er ikke så lettig. Er det morsomt, liksom? Nei, ja, men det er lett sånn at folk tror at Isak er gay. Ja, du sa vel til dem at det bare var piss? Jeg sa at de måtte passe deg, for du kom til å jihad i hele skolen, bro. Ja, bro. Ja, bro.
Nei, ikke da. Jeg sa at Isak skulle få mer selskap. At dere slåss på det. Vi slåss jo ikke engang. Slapp av, det går bra. Det var bare trygt, ok? Chilleren. Gutta? Husker du da vi så på de danse-chicksa? Bror, hver gang jeg lukker øya, det eneste jeg ser er de jentene der, altså. Faen, ass, det var deilig. Ja, men husker du at det kom en fyr bort? Han homsen? Hvorfor tror han er homo? Du som sa at han er homo? Nei, ikke han, ikke han. Nei, jeg mener han. Andre som går bort. Ja, kanskje. Ja, han som... han som sa at jeg hadde glemt kapsene i kantina. Ja, jeg tror jeg husker han. Ja. Hva er det med han? Vet en greie. En greie? En greie. Hva faen, er det homo? Jeg er ikke homo. Jo, kanskje jeg er litt homo, da, men det er ikke sånn at... ja, jeg er ikke keen på dere, for eksempel. Det er ikke sånn at jeg går rundt og er keen på alle gutter hele tiden. Du hukker triks hver helg. Ja, men det kan jo være at han er panfyll, da. Hva er panfyll? Det er at man ikke begge. Det er bifyll, er det ikke? Jo, jeg tror det er bifyll. Ja, men panfyll er også at man ikke begge, liksom. Hva faen er forskjellen på panfyll og bifyll, da? Det er ikke noe forskjell på det. Ja, uansett, da. Panfyll, bifyll, homse eller ikke. Han har sagt han kan få oss på fredag. Spa. Det er kanskje litt chicks på oss andre, da, siden du plutselig ble fag. Ey! Jeg tror ikke at du får noe meddrag, da. Hæ? Det er liksom, det er sånn 10 stykker i en dritsol leilighet, og så spiller de russelåter for å få stemningen opp. Russelåter er jævlig pøntet, og... eller sånn, når man ikke finner stemningen, ja, og la oss ta på en russelåt, liksom. Ja. Det gjør det på det festen jeg er på. Jentene er helt ville. Ja, men det er så ofte det ikke passer å spille russelåter, det er de spiller russelåter. Ja. Mm. Du skjønner det, ikke sant? Ja, ok, greit. Men hva er det du vil høre på? Hva vil du høre på? Jeg vet ikke, altså, hvis jeg er sikker på fest, liksom, jeg er keen på å høre på noen sånn old school hiphop, noen 90-tallet shit. Nate Dogg. Ja, Nate Dogg. Nate Dogg. Han er bra, ass. Ja. Hvem er Nate Dogg? Hvem er Nate Dogg? Man. Er du seriøs? Jeg har hørt noe om Nate Dogg. Jeg vet hvem Snoop Dogg er. Jeg vet hvem Snoop Dogg er. Hva skjer det, man? Har du ikke hørt sangen de er sammen? Ikke noe, I guess. Nate Dogg er en av de største. Snoop Dogg er en av de største. Ikke noe? Han er større, men han er en av de største. Er det noe nytt om han er en, eller? Nei, det er ikke bedre. Nei. Eller, jeg fikk en ny tegning. En nytt. Hva er greia han sa? Ja, faktisk. Jeg vet ikke. Hva snakker du om? Snakker du om Evan? Hva skjer egentlig mellom dere to? Det skjer ikke noe. Han er damen. Og han er også panfil? Jeg vet ikke. Jo, men en ting. Jeg har tenkt på litt, men altså, ja, det er ikke, sorry hvis det er frekt, liksom, men homser når de har sex. Hvem er det som er mann, og hvem er det som er dame? What? Hva er det? Det er morsomt du spør, da, for jeg har egentlig tenkt å stille deg akkurat det samme spørsmålet. Når du har sex, hvem er mann, og hvem er dame?
Og så kom jeg på at du har ikke sex. Fy faen. Oh, wow, hvor kom det fra? Shit. Det var et sykt hjerte. Så dårlig spørsmål det, var det? Jeg lurer sånn særlig på det. Men... ok, ok. Men ja, helt ærlig. Jeg føler at du lar han play deg litt. Play meg? At liksom, han holder deg gående da, og så skjer det ingenting. Og han er fortsatt sammen med en dama. Ja, men jeg kan liksom ikke styre hva han gjør. Jo, du kan jo det da. Hvis du liksom er liksom helt straight up, du sender deg en melding og sier hei, dude, slutt med de greiene. Yo, dude, slutt med de greiene. Ja, eller kanskje ikke det da, men... Nei, men altså... Ok, meld meg. Slutt å melde meg. Ring meg når du har slått opp med dama. Straight up. Det er jo det som funker. Og hvis han da virkelig er interessert, så kommer han til å bli stresset. Vi har jo alle vært der. Ja, ikke sant? Liksom, for eksempel hvis du holder på med en jente, eller du er keen på bare å hukke opp med henne. Ja, ja. Men liksom, du er ikke noe keen på noe mer forhold med henne, men hun, liksom, hun sender til deg. Hva skjer? Vi møtes, jeg er drittlei at du bare ikke tar det seriøst. Da blir du jo seriøs med en gang. Ja, ja. Eller du blir i hvert fall skikkelig satt ut. Ja, du blir satt ut. Du tar liksom... Du fucker ikke med henne da, liksom. Bare når du ikke svarer deg når du sender melding. Når du står sånn... At de har sett meldinger på en time siden. Ja, du... Det er bare snake, som gjør det da. Eller liksom folk som ikke tør å... Jenter gjør det for hele tiden på meg. Dagen, da. Kanskje du ikke burde begynne å hitte på litt andre jenter, da. Hitte jo på det fineste av det fineste, da. Jeg gjorde det, altså. Jeg har sendt meldinger. Nei! What? Det er ikke verst, da. Woo! Skål! Skål! Nå ble jeg overrasket, ass. Er det han? Han svarte. Hva gjør du nå? Kan vi prate? Serr! Skal jeg svare? Ring han. Nei, ikke ring han. Skriv chiller hjemme. Ja. Chiller hjemme? Ja, det er bra. Det er bra. Chiller hjemme. Bare å ringe meg. Nei. Du vil at han skal ringe, og liksom, men du må skrive det så du ikke vil det. Skjønner du? Så bare skriv chiller hjemme, og så er det ferdig. Chiller hjemme. Chiller hjemme. Ja. Chiller hjemme. Smiley. Nei. Chiller hjemme ferdig. Null følelser. Ok. Helt straight up. Ja. Sent. Kom til å ringe. Kikk om det er sånn skriveboble som må skrive noe. Ikke noe skriveboble, ass. Han kommer jo ikke til å svare. Det er bare sånn han er. Det kan jo hende han er på et sted hvor han ikke kan snakke akkurat med han, liksom. Ølen var ikke noe god i dag, altså. Hvilken er det du drikker? Tuborg glass. Smakte det sånn plastikk, eller noe? Er det sånn... Har det vært helt sånn gjæret ut, eller? Sikkert. Hansen. Ja, fy faen. Ja. Jo, gjæret ut. Det var en som jeg kjenner. Som kjenner en. Som kjenner en til? Ja, nei, som bare kjenner en. Og han fortalte meg at det var en som hadde puttet liksom... Gjær inne i en sånn eplejuskartong, inne i skapet sitt på skolen, for å lage øl. Skolen? Ja, er ikke det rart? Hæ? Han stinket helt jævlig på skolen. De sa det. Det lukta helt dritt, da. Han ville sikkert feste på skolen, vet du. Ja. Han var jo heller. Han var syk, ass. Hva faen? Han må være... Kjenner du han? Nei. It's a friend of a friend, som han sa. Ja. Men... Hva skjer da? Har du innvandret folk, eller? Nei. Det er det som denne her. Jeg er sikkert Eskil. Glemmer jo faen meg. Nøkkelig å være. Eskil. Eskil skal ha. Det er Even.
Hæ? Even? Seriøst, er han her? Jeg fucker ikke. Olle, altså. Så er det Even? Vi møter Even da, gutta. Ja, vi må jo det. Ja. Nei. Hvorfor kan vi ikke hilse på Even? Jeg fucker ikke. Ut. Hvorfor kan vi hilse på Even? Dere kan ikke hilse på Even. Hvorfor har du telefonen min, eller? Jeg finner den telefonen. Hvorfor skal jeg ha den? Ja, men hvorfor får du ikke meg? Få ute, da. Dere har jo en fest å dra til. Det er jævlig kaldt. Nei, dere kommer til å møte opp. Dere går bakveien. Skoene er andre. Jeg hefter skoene dere. Greit. Ja, jeg hefter skoene dere. Greit. Bare se om du går ned. Sko! Isak, jeg må ha skoene nå, kamerat. Hent i dag, takk på nå! Han er ute her nå. Ja, det går bra. Du tok på min sko, jo! Kom igjen, gutta! Det er det viktigste, at du kommer oss ut. Hello.